Hei, jeg heter Kristin. Jeg har fått jobb i NRC, flyktningshjelpen i Oslo, gjennom samarbeidet Toppserien har med Manpower. Generelt sett kan det være veldig utfordrende å finne seg en jobb når man er nylig utdannet, men også da særlig hvis man driver med toppidrett. På grunn av en pandemi og fellesferie så var det stille en stund, men da jeg fikk høre om jobbmuligheter i flyktningshjelpen, så var det bare å stille opp til intervju. Denne jobben viser seg å være helt perfekt med tanke på fleksibilitet, som gjør at jeg kan konsentrere meg om fotballen, og at totalbelastningen ikke blir alt for stor. Det er relevant jobberfaring, og det gir meg muligheten til å utvikle meg i fagfeltet. Også gir meg muligheten til å stå bedre rustet for den dagen jeg velger å legge fotballskoene på hylla. En annen ting som er ekstremt viktig for meg, det er lunsjen. Siden jeg startet så har jeg vært utrolig fornøyd. Det er både utfordrende, lærerikt og givende. Og det funker helt perfekt med treninger. Jeg synes også det er veldig fint å få litt andre impulser i hverdagen. Så jeg har vært veldig fornøyd med samarbeidet Toppserien har med Manpower, og oppfordrer egentlig andre til å ta fatt på slike muligheter også.